Har du den da? Noe bedre ønsker vi ikke, vet du. Nødetatene i Oslo har tatt initiativ til denne markeringen for sammen å takke befolkningen for den støtten vi har fått gjennom de krevende ukene vi nå har lagt bak oss. Politi, brann, ambulanse og kommunehelsetjenesten representerer førstelinje i møte med befolkningen og pasientene. Derfor kan man si at vi tar pulsen på befolkningen. Det er derfor du skal holde avstand på 2 meter, ikke omgås flere enn 5 samtidig, vaske hender, nyse og hoste i papirlommetørkle eller albuen. Vi er godt i gang, men ikke i havn. Hva er forhistorien for opplegget her i dag? Forhistorien var at vi så at folk både sang og klappet for helsevesenet. Og nå tenkte jeg som så at kanskje vi skal gi noe tilbake ved denne markeringen, samtidig som det var viktig å fortelle at vi ikke er ferdige med dugnaden enda. Husk smittevernsreglene, vask hendene ofte, host i armkroken, og fremfor alt, vær forsiktig med åpen ild. Nei, vi liker jo at folk koser seg og har det fint. Vi ser at det er mange som samles i parker. I utgangspunktet så er folk veldig flinke. De sitter 5 og 5 med god avstand mellom seg og små grupper, så det er kjempefint. Men vi ser også at når alkoholen begynner å virke, så kryper folk sammen, og det blir flere enn 5 stykker, og det er litt uheldig. Så det er viktig å tenke på det selv utover kvelden. Ja, nå spiller jeg jo klokkene for oss til og med, så det er ikke dårlig det.